Jep, hei igjen. Da er jeg tilbake fra en helg i Førde. Det var mye dyr å se. Jeg hadde vel 8 dyr bare innom min post på det ene lille drevet vi hadde. Vi har da brukt en driver med da også en hund, en Basset Petit denne gangen. Og det fungerer som pop det. Dyra kom stort sett rolig inn. Noen kom, ja, de to første kom fort, men ellers så er det ganske bra kontroll når vi kjører med hund. Så hjortene føler meg alltid så god kontroll, var vår erfaring. Så det ble noen fellinger, så de får dere kose dere med på denne skjermen snart. Så dette er jo filmet med Taktacam på børsa og litt videokamera, så kvalitet og sånt, nå blir det litt vimsette, men dere får ta det som det er. God amatørfilming. Så skitjakt. Greit. Spennende terren jeg går i. Blir et jag på den fjellsiden der. Her er vi på bakken til post. Bare se om Apollo jobben sammen med Katrine, så får vi en fin los, ja, ordentlig gjort los i dag. Kommer den ensomme rytter hatten på snei. Han som står ansvarlig for galskapen vi driver med. Ja, ja. Ja, ja. Der er det jeger. Jeger, fyll bom, bom, bom. Hallo, Polo. Der var gutten som sa. Ja. Vi er igjen. Ikke så veldig pent, ja. Syn, sånn sett. Mitt
Skal. En her. Ja, har du vært flink ut? Ja, du har vært flink ut. Ja. Vi går på å se på kolla da. Og her har vi kolla. Svær flott kolla. Ja. Her er sjefsjageren. Det er sjefsjageren, hundefører deluxe. Yes. Her er det bæring som ryggesekk. Mellom der. Helt genialt. Blir som vanlig ryggesekk. Perfekt måte å bære kalv på. Ja, da fikk vi se lite grann film. Jeg vil bare, det var min siste hjortejakt for i år, da kvoten er fylt, og jeg kommer til å konsentrere meg om rådejakt da videre, frem til lille julaften. Så god jakt og skitjakt alle abonnenter og alle som ser på.